Nå er Rikard Rikestad junior og familien hans samlet på Rikestad godset for å feire den årlige eggeleggingsseremonien. Velkommen til den årlige eggeleggingsseremonien. Nå skal det vidunderlige hønen min lille gull snart legge gullegget vi alle har ventet på. Nå er jeg lei av å vente på den treige hønen skal legge det forbarskede egget. Jeg skal vise dere unge hvordan det skal gjøres. Hva er det du gjør for noen farfar? Du må slutte å riste på stakkars lille gull. Mens Rikard Rikestad ristet på hønen, la den et egg. Når gjestene så egget, begynte alle å juble. Etter at festen har gått på en stund, ropte Rita, konen til Rikard junior. Egget er borte! Alle begynte å løpe rundt for å finne egget, men ingen lyktes. Slapp av alle sammen. Jeg ringer inspektør Snusesen. Hun skal nok finne ut av dette. Hei, det er inspektør Snusesen. Hva kan jeg gjøre for deg? Hei, det er Rikard Rikestad junior. Vi holder den årlige eggleggingsseremonien på Rikestad godset. Men gullegget er blitt stjålet. Jeg er på vei. Jeg kommer om 15 minutter. Alle sammen, sett dere på plassene deres. Inspektør Snusesen kommer snart. Etter en stund kom Snusesen til godset. Rikard Rikestad junior løper bort til Snusesen og fortalte henne alt som hadde skjedd. Kunne du ha fått samlet alle i spisestua? Jeg er på saken. Hei alle sammen. Jeg er inspektør Snusesen, og jeg kommer tid for å finne egget. Er det noen dere mistenker kan ha gjort det? Det var sikkert mynt. Hun elsker skinnende ting. Jeg tror det var Seddel, fordi hun pleier å ta ting fra meg uten lov. Men hun mamma, hun ble igjen etter seremonien. Det var bare fordi jeg skulle på kjøkkenet og sjekke på desserten. Og uansett ble jeg ikke ropt at egget var borte, så hadde jeg gjort det. Det er akkurat det en som hadde stjålet egget hadde sagt. Alle sammen, bare slapp av. Jeg kan finne ut av dette. Inspektør Snusesen har avhør med alle, og når hun er ferdig med det siste, ber hun alle om å møte henne i spisestuen. Møt meg med lille gull om 10 minutter. Fordi jeg vet hvem som tok egget. 10 minutter senere drar alle til høna for å høre på hva Snusesen har å si. Når de kommer frem, fikk de et sjokk. Hva er det som har skjedd her inne? Det er fjær overalt. Er inspektør Snusesen død? Nei, han tar seg bare en blund. Kom, Cash, så går vi en tur i hagen. Hun har ikke puls. Hun snublet sikkert bare og slo hodet sitt. Jeg går og ser om alt går bra med lille gull. Når mynt løftet opp lille gull, lå egget under henne. Jeg fant egget. Det lå under høna. Så egget var aldri borte. Men hvem drepte da Snusesen?